Hyggelig å være her. Godt jeg fortsatt liv I dere. Jeg har selvfølgelig tenkt litt på hva jeg skal si, og jeg har kommet frem til at det en erfaring som felles for, hva skal jeg si, alle mennesker, enten de nå gule eller blå, eller fattige eller rike, uansett hvor man kommer fra her I verden. Og det egentlig når vi får den telefonen, som vi nesten alle får en gang I livet, og vi vet vi får den telefonen, og vi frykter at vi får den telefonen, og vi fortrenger at vi får den telefonen, men den telefonen den kommer til oss nesten alle, og det den telefonen med beskjeden om at moren eller faren din dødelig syk. Og det underlig telefon å få, for det en slags klisjé. Vi har hørt om den telefonen, det som en sånn ekko av tusenvis av lignende telefoner kloden over, og samtidig så det dødsens realistisk, rett og slett. Altså. Og fra det øyeblikket du får den telefonen, til den dagen du bærer far din over kirkegården etter bisettelsen, ned bort til det der hullet han skal senkes ned I, uansett hvor langt det intervallet har vært, så oppleves det som et øyeblikk. Altså. Og dette øyeblikket foran den tomme graven, det egentlig nesten det verste øyeblikket av dem alle, altså, fordi det noe som fordømt nådløst over at du skal senke far din ned I et hull I jorden og spa igjen, rett og slett. Og at dette fantastiske og eventyrlige og vidunderlige livet på mange måter, vanskelig, ja, men allikevel suverene livet, at de har en så banal og billig og talentløs liten slutt. Det nesten ikke til å holde ut. Og det klart, en ting jo når venner og kolleger og bekjente dør, ikke sant? Det alltid trist, det alltid forferdelig, men bare når du står her med far din, så går det egentlig opp for deg for første gang at du selv skal ned I det hullet. Og at livet slutter der for oss alle, rett og slett. Altså. Det regner. Kransene flyter langs gravkanten, og du kjenner jo faren din inne I kisten, ikke sant? Og det det tristeste av alle øyeblikk. Og så senkes kisten ned I det hullet. Men akkurat da, uansett hvor upassende det uansett hvor malplassert, ja, nesten absurd det så klinger stemmen hans opp inni hodet ditt, lesende på sitt yndlingslimerikk. There was a young lady called Sue, who filled up her vagina with glue. And she said with a grin, if they pay to get in, they shall pay to get out of me too. Det var yndlingsdiktet til far min, det ikke til å komme fra det. Det pinlig, altså. Han opptrådde med det overalt, masse konferanser og stor suksess, og jeg til og med hørte at han hadde en gang på generalforsamlingen til Norsk Luthersk Misjonssamband, og de elsket det, inntil de fikk det oversatt, selvfølgelig. Så det var ikke til å komme fra det at far min likte litt sånne dikt med underlivshumor og litt sånne frekke ting, og jeg skjønte jo på et tidlig tidspunkt I livet at du kunne si så stygge ting du bare ville, men så lenge du sa det på nordlandsk, så slapp du liksom unna med det, altså. Han opptrodde jo med erotiske folkeeventyr. Jeg vet ikke om dere har vært borte I erotiske folkeeventyr, samlet samtidig med Asbjørnsen og Mo, men det var så grovkornet at da jeg hørte han stå og foredra disse, jeg rødmet ned i skoene, det må jeg bare si, altså. Så han løftet jo navnet på det mannlige kjønnsorganet og ga det et poetisk overlys, altså en slags mild, hva skal vi si, her skuker opp den, ikke sant? Og det lød jo som om han sa fjellbjerke, rett og slett, altså. Men faren min var også en dypt alvorlig mann og en hardt arbeidende kunstner og en person med sans for livets, hva skal vi si, store filosofiske spørsmål. Og mens han levde, han døde for kort tid siden, så utga han en bok. Og det var av alle ting en diktantologi, dikt han hadde samlet, og som han utga med titlen Dikt om døden. Og den ble jo ikke akkurat revet bort fra butikkhyllene, for å si det sånn, og faren min kunne jo overhovedet ikke skjønne hvorfor ikke det ble liksom en kioskvelter. Og nå var han selv død for en stund tilbake, og etter et lang tids helvetes jævlig sykeleie, det skal bare sies. Og det var en lidelse og en smerte som dere vet godt alle sammen her, for oss som står rundt, og ikke minst for han selv, han fikk Alzheimer, ikke sant? Og dere vet hva det innebærer. Og det klart at I løpet av en sånn lang, endeløs prosess, så har man mange ganger lyst til å hytte med neven mot skjebnen, ikke sant? Fordi at det urettferdig, oppleves som urettferdig. Og det hjelper litt, men det hjelper ikke helt, altså. Og samtidig så det jo kanskje en magertrøst allikevel å tenke på at uten, hva skal vi si, fallende smerten, problemene I livet, så ville det heller ikke vært så fantastisk når det først fantastisk. Det henger sammen. Hvordan ville livet vært hvis vi skulle leve I en evig lykketilstand, ikke sant? Det ville sannsynligvis ikke vært til å holde ut, altså.
Men når jeg nå skal snakke om det å være pårørende, jeg synes det et grusomt ord, for at det å være pårørende, det ikke noe som begynner I siste kapittel. Det begynner I første kapittel. Det begynner når du blir født. Det da historien din som pårørende begynner. Og jeg må snakke litt om dette for at dere skal forstå og være med I tankene rundt det som skjedde til slutt, altså. Og alle dere som sitter her, altså vi har jo alle foreldre, og dere alle fedre dere også. Det jo det mest universelle I verden. Og dere vet at når vi mister noen vi glad I, og noen vi elsker, foreldrene våre for eksempel, etterpå, det ikke en sånn lang, konsistent historie som sitter igjen. Det små øyeblikk som hva skal vi si, etser seg inn på netthinnen og fester seg, ikke sant, sekunder av denne lange historien. Og jeg, for meg, et sånt øyeblikk da, det var da jeg var 12 år gammel, og jeg var som med faren min på, I Femundsmarka, skulle padle I kajak en vakker sommerkveld, og sjøen lå helt stille, og faren min sto ut på et sånt nes, og snudde seg mot meg, og hvis jeg lukker øynene, så ser jeg ansiktet hans, og håret, og smil, og det helt glassklart, og så hører jeg at han sier, du og jeg, Vetle, vi venner. Og det var så fantastisk at en far sa til sønnen sin at vi var venner, at vi var på samme nivå, at det ikke var en som var sjef I firma, en som var ansatt, en som ble ledet, og en som var lederen, liksom. Men at vi var likeverdige. Det var rørende at en far sa til sin sønn. Og det gjør meg enda rørt når jeg tenker på det. Og samtidig så var det den setningen som inneholdt timen til at vi mange år senere føk I tottene på hverandre, hadde knallharde oppgjør, konfrontasjoner. Og selv om vi bodde altså med 50 meters avstand på Frogner I Oslo, så kunne det gå faktisk altså måneder og år uten at vi snakket sammen. Så hva slags historie var egentlig dette? Jeg vet ikke hva dere forbinder med faren deres, men faren min I hvert fall. Altså, jeg vet hva som skjer når jeg snakker om faren min, for jeg vet at alle da tenker automatisk på sin far, ikke sant? Og min far var høy, og han var mild, og han var vennlig, og han skrev ting på sånne gule post-it-lapper som han klebet overalt, til og med I pannen min når jeg gikk forbi, ikke sant? Uttrykk han likte, ting han skulle huske, ideer til nye kunstverk, enten det dreide seg om å lave noen sånne smørerier med noen colabokser på veggen, sånne håpløse Picasso-liggende greier som han mislykket hver gang, eller det var ideer til verden som spennende turnéer, hvor han skulle lese Hamsun med så stor kraft at publikum besvimte av lykke. Han var den eneste mannen I verden som kunne de tre bokene bruse utenatt på 17 forskjellige språk, og han løftet meg opp på fanget sitt da jeg var liten og lot meg sitte der I timesvis, altså. Og dere vet hva man gjør, man sammenligner sin far med alle de andre fedrene rundt omkring, og det klart at min far var mye bedre, yngre, penere, morsommere enn alle jeg kunne se I mils omkrets, altså. Og vi var tett på hverandre, og derfor så gikk det også galt til slutt. I hvert fall nesten galt, da. Og det klart at når jeg her på en sånn konferanse, han elsket jo konferanser, så føler jeg på en måte at han med og lytter og sitter oppe på skyen der, og hvis det var der han kom selvfølgelig, han kan ha havnet I andre steder lenger ned, det tar ikke jeg stilling til. Men at han følger med på det jeg sier, og jeg hører på en måte at han sier at det var ikke min skyld at det holdt på å gå galt. Så inntil faren min døde, og det det som det absurde her I livet, vi skjønner ingenting for noen dør. Vi skjønner ingenting før siste blad vendes, og da forstår vi også bakover I vår egen historie. Så inntil faren min døde, så jeg egentlig på historien om han og meg som en helt spesiell, unik historie bare for oss. Men etter at han var død, så gikk det plutselig opp for meg at denne historien lignet jo kanskje på tusenvis av andre fedre og sønner, hundretusenvis. Og ikke bare fedre og sønner, men døttere og fedre og døttere og mødre. Ja, foreldre og barn. Fordi det den samme, vi hadde den samme relasjonen som vi nesten alle har. Ikke sant? Vi elsker foreldrene våre, vi forguder dem, og det vanskelig. Det jo helvete med foreldre også, det vet jo dere. Det vanskelig, og det en kompleks kjærlighet, ikke sant? Og det var jo det vi hadde. Det var ikke så veldig spesielt, altså. Det var rett og slett en urhistorie som begynte I tidenes morgen, og ikke slutte før dommedag. Og for meg da, som mann, så handlet jo denne historien om at det menneske som var min helt og inspirator, også var den personen jeg på et eller annet tidspunkt var nødt til å forlate, passere, runde som en bøye som dupper I sjøen, og fortsette ferden videre fremover alene, så vil jeg ikke bli noen mann, ikke sant? Da vil jeg bli en dott. Og det vet dere selv, man skal reise seg I skyggen av denne ofte ganske dominerende skikkelsen og stå. Og det kan skje med kjærlighet og forståelse, absolutt, men veldig ofte så skjer det jo også med knall og fall. Konfrontasjoner, ja, til og med drap, altså. Det ikke tilfeldig at historien om fademore, det helt sentralt I alle kulturer. Og jeg må jo bare si at, nå gikk det ikke så ille med meg og faren min heldigvis, men jeg har jo venner av meg som har sagt at de kunne tenkt seg å kverke far sin, og de har ment det, bare så det sagt. Og jeg har venner av meg som har sagt at de har elsket faren sin,
Og så det venner, nesten personer som meg selv, da, som har kjent på litt ulike følelser I den tiden vi så heldige å ha faren vår her på jorden. Det ikke sånn mellom mødre og døtter også, da? Jo da, det det. Og det vi har hørt, det et helvete. Vi har hørt nok om det. Vi orker ikke høre mer om det. Vi så lei å høre om hvor vanskelig det mellom mødre og døtter. Det mye verre mellom fedre og sønner. Og det veldig deilig for meg å stå her og på en måte for en gang skyld snakke om, ikke snakke om kvinners følelser, men om mens altså. Hvis, I hvert fall mine egne følelser, I den grad jeg har noen. Det vel det som problemet at jeg ikke har egentlig. Men dette skal jeg komme tilbake til. Så, dere har vel hørt komme tilbake til en del ganger på en sånn konferanse. Det fungerer alltid, ikke sant? Man kommer aldri tilbake når man sier noe, og det fungerer alltid veldig bra. Men det jeg skal si var at I alle årene som faren min var syk, så la jeg på en måte lokke på alle følelser. Jeg vil si nesten at jeg reagerte på klassisk mannlig vis. Og kjente ikke etter, for det så mye å forholde seg til av praktiske ting. Logistikk, oppfølging, tilrettelegging, det vet dere, ikke sant? Det masse. Så jeg kjente liksom ikke etter hva jeg følte, for å si det slik. Og så, da han var død, så var en venninne av meg som sa at kanskje jeg skulle reise vekk og bearbeide følelsene mine. Og det hadde hun helt rett I. Og da reiste jeg vekk til Italia, og jeg bearbeidet mine følelser, han har sagt. Og satte meg ned for å notere litt, da, for det gjør jeg når jeg skal se ting klart. Jeg setter det på papiret, og så får jeg avstand til det. Det anbefaler jeg dere alle å gjøre. Dere gjør det sikkert også, ikke sant? Hvis man har et dilemma. Pro et kontralister, det noe som fører det lenger? Skal jeg skille meg, skal jeg ikke skille meg? Ikke sant? Pro blir alltid en sånn lang remse, kontra blir bare en... Man ser det! Det hyggelig å... Gjenkjennende latter her, ja. Poenget bare at de 7 dagene som jeg satt av, de ble til 10 uker hvor jeg skrev en bok, og den har jeg ikke endret et punktum på siden. Rett og slett, den skrev seg selv. Og det forbløffende, for vanligvis så sliter man når man skriver og forfatter. Og denne boken var en historie som lå der, og det var en urhistorie som sagt, som jeg kom på sporet, og den har jo truffet brett, og det var på en måte en styrke I min tro på at vi likere enn det kanskje noen av oss mener av og til, rett og slett, altså. Og den hadde jo elementer fra gammelt da, og altså, den hadde elementer fra Samuels klaging I Bibelen over sine 2 motbydelige sønner. Jeg vet ikke hvordan det med bibellesningen det sannsynligvis dårlig. Samuel hadde 2 grusomme selvopptatte sønner, og det var elementer av det jeg satt og skrev. Og det var I hvert fall noe shakespearsk. Det var konfrontasjoner og voldsomme oppgjør, og det var noe ibsensk, absolutt. Ibsen, som dere vet, forlot faren sin da Ibsen var 40 år og reiste til Italia. Og så jo aldri faren igjen, enda faren var både ruinert, alkoholisert, ulykkelig. Ibsen ville ikke ha noe med han å gjøre. Hjalp han ikke med en skilling, den store Ibsen. Han tålte ikke trynet på far sin, for å si det rett ut. Og det var elementer av det, I det jeg satt og skrev. Samtidig så var det Donald Duck. Snurre Sprett. Sauen Sean. Det var noe komisk og lattevekkende og fjollet og nesten litt sånn selvopptatt over forholdet vårt av og til. Og jeg husker mens jeg satt og skrev, så fikk jeg en første sånn gryne innskytelse om at det ikke var han, faren min, som var den største idioten med meg selv. Men det varte heldigvis bare et øyeblikk. Spørsmålet vi stiller oss, og jeg kommer 50 poeng etter hvert der, jo hvor kommer fedrene våre fra? Og jeg kan jo bare svare for meg at faren min han kom utenfra. Og stakk innom I et heldig øyeblikk og gjorde jobben, og forsvant jo egentlig ut igjen på neste turné, og det var jo moren min som bar meg frem, og leverte meg så å si fiks ferdig, altså. Mens faren min satt på bilfergen mellom Mekjavik og Kvitsøy, ikke sant, og dukket opp allerede den gang alt for sent, til narspillet, altså, da moren var over, ikke sant. En stor, litt sånn støyende type. Hva hadde han med meg å gjøre, egentlig? Jeg begikk I mange år en grunnleggende feil. Og den tror jeg vanlig. Og det var at jeg trodde at jeg og faren min levde I samme tid. Og dette som dere vil se snart hadde igjen innvirkning på hva som skjedde I de siste kapitlene av denne fortellingen. Fordi at vi levde ikke I samme tid. Det var en fiksjon. Faren min var født altså et sted hvor det å spille trompet I avholdslosjen var det største man kunne gjøre, ikke sant? På en øy langt opp I Nord-Norge på et tidspunkt hvor flertallet innbyggerne fortsatt var fiskere. Han hadde ikke hatt som 16-åring. Leste Wildenvei, drømte om å bli kellner, og hadde neppe seksuelt sankvem før han fylte 25, ikke sant? Mens jeg som var hans sønn, hans nærmeste, jeg hadde jo også nordnorsk blod I årene, men jeg vokste jo på et helt annet sted. Altså på Oslo Vestkant, kanskje det mest opplåste, usympatiske sted noe menneske kan vokse opp. Jeg spiste lammekarré, leste Nietzsche, debuterte seksuelt da jeg var 6 og nøt det.
Det klart vi var skilt av to ulike livsforståelser, ikke sant? To ulike virkeligheter, rett og slett, altså. Og Nord-Norge og Østlandet på den tiden også, det var to verdener som betraktet hverandre med mistillit, altså. Ingen nordlendinger stod I hybelannonsen I Aftenposten det året faren min kom til Oslo. Og samtidig det et faktum som vi nesten aldri tar I betraktning, for det så nært på oss, og det hvor mye verden har endret seg fra for eksempel min fars ungdomstid på slutten av 50-tallet, begynnelsen av 60-tallet, og min på slutten av 70-tallet, begynnelsen av 80-tallet. Det har vært en revolusjon som de fleste her har vært med på, men det så nærmere at vi nesten ikke, vi ser det nesten ikke, ikke sant? Tenk bare på hva bilen og fjernsynet har gjort med vår tidsopplevelse, vår geografiske opplevelse. Det en helt annen verden. Faren min vokste opp med fiskerimeldingen på radio. Jeg vet ikke om noen her har hørt den. Det det, ja. Ja, ja. En sånn stemme som stønner ut Haltenbanken, ikke sant? Men uansett. Vi kunne på en måte ikke snakke sammen. Det det dere skal huske på. Det det jeg skal frem til. Og likevel så var han jo faren min, ikke sant? Han var jo en gavepakke. Moren min var klippen, og han var underholdningstilbudet. Men for et tilbud, altså, det må jeg bare si, altså. Nå vet jeg ikke hvordan det her I deres kretser, men I mine kretser så det nå slik, blitt slik at mennene de skifter dekk på bilen, de skifter bleier, de henter I barnehaven, de laver maten, de passer svigermor, de bygger om huset, mens kvinnene stort sett på selvutviklingskurset Aix-en-Provence. Det har gått helt fra den ene ytterlighet til de andre. Og det kunne man kanskje lavet en ny konferanse om, og jeg kommer gratis. Og jeg håper dere ler for å være enige med meg. Det ufattelig hva som skjedd. Men faren min hadde I hvert fall en lettere rolle. Han var på en måte på siden, han kunne tøyse og tulle, ikke sant? Bygge piperensemenn. Ringe på døren til naboen og stikke av. Forkle seg som monster, ikke sant? Det var hans minste kunst. Han trengte nesten ikke gjøre noen ting, og det fungerte hver gang, altså. Men han greide en ting til sine tre sønner, som var helt fundamentalt for det som kom senere. Han så på dem, og så sa han til hver og en av dem at han elsket dem. Det var fantastisk. Og jeg har ikke tenkt på det mens han levde, men etter at han var død, så gikk det plutselig opp for meg at ja, greier du bare å si det til barna dine, så har du på en måte gjort halvparten av jobben. Resten kan du ta på fritiden, for det det alle sønner og døtre vil og må trenger å høre, at det kjærlighet I bunnen der, at du vet at du elsket, det helt sentralt altså. Og det var på en måte ikke selvfølgelig da jeg vokste opp. Jeg vokste opp med en slags illusion eller jeg hørte liksom at farskjærligheten var et nytt fenomen. At det var liksom I gamle dager da, og de som snakker om gamle dager snakker alltid om fra 3 måneder tilbake og 10.000 år tilbake I tid. Da var alle menn selvopptatt og grusom og brød seg om barna sine rett og slett på noe som helst slags vis, ikke sant? Jeg fikk en slags forståelse for at farskjærligheten oppstod på Arbeiderpartiets landsmøte I 1992, da pappapermen ble innført. Og det var en bra perm, jeg støtter den, men det var jo ikke da. Vi kan lese oss nedover I litteraturhistorien, og det skrevet enorme ting om forholdet mellom far og barn. Vi kan gå helt tilbake til Iliaden og Odysseen, vår kulturs grunnleggende diktverk skrevet for 2600 år siden. Den smerten som faren der, Priam, føler da sønnen hans Hektor blir drept, den så overveldende at han roper mot himmelen at han vil gjenoppreise sønnen fra de døde, enda han nesten ikke har truffet sønnen, rett og slett. Altså. Så farskjærligheten har alltid vært der. Og nå var det på en måte min tur til å komme inn I den tryllesirkelen. Og der begynner min historie som pårørende, rett og slett, altså. Og faren min hadde jo ikke gått på noen kurs, eller han hadde jo ikke lært hvordan han skulle være far, og lest noen bøker, eller samlingsspalter, eller altså ordet farsrolle. Han sa, rolle? Jeg spiller rollen min på teater. Det å være far ikke noen rolle, det er livet, det, sa han. Og dermed så dundret han på, og så gjorde han mange gode ting, det vet dere, og en del dumme ting. Og sånn det å være foreldre, det er ikke perfekt, rett og slett, altså. Men han gjorde en sentral ting, som igjen hadde betydning når jeg satt på sengen hans I de siste kapitlene av denne fortellingen. Han tok meg med på jobben, for eksempel. Jeg vet ikke om dere har tenkt på sånne ting, for å bygge den relasjonen mellom pårørende og, hva heter de som liksom offere for de pårørende, hva heter det? Pasienten, kan jo ikke si det. Klienten. Dere skjønner hva jeg mener. Den relasjonen han tok med på jobben, han viste meg jobben sin. Det var en sentral verdi for et barn å se far sin ute blant mennesker. Eller døtre, vil jeg tro, å se mor sin ute I agere med virkelige personer. Det en helt sentral ting. Enda faren min jobbet på Nasjonalteater og var skuespiller, og det var selvfølgelig en underlig sted å være barn og far og alt. Men det var jobben hans, rett og slett, altså. Og det var en viktig ting. Jeg hadde sett ham I livet ute.
Jeg husker jeg var 10-12 år og løp rundt i gangene på Nationaltheatret der, så var det en omvisning fra en klasse fra Kristelig Gymnasium som hadde omvisning og ble vist rundt, ikke sant? Og så åpnet de dørene ned i kjelleren og kom uforvarende over en skuespillerinne og en scenarbeider i full gang, ikke sant? Og rektoren på Kristelig Gymnasium ble jo rasende selvfølgelig, fordi at det klart, det var jo unge ufordervet individer. Så han tok affære og gikk opp til teatersjef Maurstad og forlangte at noe måtte gjøres. Og teatersjefen var helt enig at noe måtte gjøres. Ja, nå må vi slutte med disse omvisningene, sa han. Det bra. Det noe med politikere her, det ligner litt, ikke sant? Så for meg var det en ting, jeg bare nevner to ting her. Den andre tingen var at jeg selvfølgelig var mann, og jeg identifiserte meg helt klart med min far som mann. Og min mor nesten ikke med i den boken jeg har skrevet, og jeg elsker henne, men hun hadde en annen betydning for meg. Og kjønnsidentiteten i vår tid, hvor det nå er, jeg vet ikke hvor mange kjønn det i nabolandene våre, men i hvert fall for meg, det fint det, men jeg synes det fint å være mann. Og vi kan snakke sammen, og først vi mennesker, men dernest jeg mann altså. Og jeg må si at for meg på et relativt sent tidspunkt i livet, å forstå det at en god del av mine feil rett og slett ikke skyldes personligheten min bare, men kjønnet mitt. Det ikke bare min skyld, kan dere skjønne? Det var så lettelse da jeg skjønte at jeg liksom hadde feil kjønn. Og en av de feilene jeg har som mann, og jeg glad i å være mann, altså jeg kunne ikke drømt om å være dame, bare så det jeg har sagt, men en av de feilene jeg har, som fikk alvorlig innflytelse på mitt forhold til min far, det var at vi fikk aldri snakket sammen, til tross for alt dette jeg nevnte nå. Det var en slags angst for en språklig nærhet. Hva kom det av? Ja, det kom at jeg på en måte ikke greier å snakke om følelser, kanskje at jeg ikke vet hvor følelsene mine sitter på en måte. Vi hadde den angsten begge to. Jeg tror mange har den, av mannekjønnet. Alle kvinner jeg har møtt, enten bestemødre, eller mora mi, eller samboer, eller kjæreste, alle ser på meg på en eller annen gang i løpet av den relasjonen, så sier de, ja, nå må du sette ord på følelsene dine, Vetle. Men når en kvinne ser på meg og sier det, da begynner hjertet mitt å slå, jeg begynner å kaldsvette, og jeg ser meg om etter nærmeste nødutgang, for jeg kan ikke. Jeg får det ikke til. Jeg skjønner det mangelfullt, men vær så snill, bare godta det. Jeg fungerer ikke på den måten. Og en av de triste konsekvensene av dette var at jeg ikke fikk snakket med faren min, selv da han fikk den forferdelige diagnosen. Og vi måtte ha én samtale. Én samtale bare om liv og om alt, så greide vi ikke å snakke sammen. Vi gikk rundt hverandre som to sånne japanske skyggeboksere. Han var mann og feig, og jeg var mann og enda feigere. Angrer jeg på det i dag, når han er død? Ja, det gjør jeg. Men jeg skal si dere en ting. En av velsignelsene mine som forfatter det, at jeg kan skrive. Og det å skrive, det en erindringsmaskin. Og det ufattelig hva vi glemmer om våre foreldre. Vi glemmer fantastiske historier, lange brokker, de blir borte mens livet går. Og en måte å få det frem igjen på er å skrive. Jeg vil anbefale dere å gå hjem og skrive fortellingen om deres foreldre, for mens man sitter og skriver, det en erindringsmaskin, altså. Det dukker opp historier som man har glemt, som bare ellers kanskje kommer, kanskje ikke kommer, ikke sant? Og så man borte selv, og så har man glemt det meste. Så gå hjem og skriv. Mens jeg satt og skrev, det dukket opp ting som fantastisk, både trist og morsomme ting i forhold til min far, som igjen var helt sentralt for meg nå, som voksen mann å vite og huske. Ting man ikke skulle tro man har glemt en gang. Det gjelder dere, alle dere som sitter her, det garantert på samme måten. Mens jeg sitter og skriver, så husker jeg plutselig hvordan far min, han skulle ha meg med hjem til hjemstedet sitt hver eneste sommer for å hilse på den der hersens familie oppe i Nord-Norge der. Og de formerte seg jo i så stort tempo, det var jo nye familiemedlemmer hvert år. Og vi måtte jo kjøre i bil fra Oslo til Vesterålen, det tok jo endeløst med tid, og jeg var ett år eldre for hver gang vi kjørte, og opplevde jo alt på nytt, ikke sant? Og så husker jeg, mens jeg sitter og skriver, jeg husker at jeg sier det, men jeg bare sier hva man glemmer, så husker jeg plutselig at jeg var 15 år, og langhåret og usikker, og så stoppet vi på Rognan en sommernatt og sjekket inn på et hotell, og så var det en som pratesyk svensk hotellvert der, som snakket og snakket, og så på et tidspunkt så holdt han frem røykpakka mot faren min og bøn han en sigarett, og så tok faren min en sigarett, og så snudde svensken seg mot meg og holdt frem røykpakka mot meg. Og det var mitt største øyeblikk. Det var første gang jeg ble sett, det var første gang noen tok meg på alvor. Altså, det svulmet opp en lykkefølelse i meg som var så grenseløs at jeg fikk ikke frem mitt ord, jeg måtte bare gjøre sånn. Og så ser jeg svensken på meg, så sier han, å, så fruen røker ikke. Det sant altså. Det fantastisk. Livets høyeste øyeblikk, og så neste øyeblikk så ligger du i grøfta, ikke sant? Det mye visdom der.
Men det vi skal igjennom disse ulike vendepunktene. Det et av mine poeng. Det vendepunkter i livene våre, og i våre forhold til våre foreldre for eksempel, så det vendepunkter. Og vi gjenkjenner vendepunktene først etterpå. Og dere kjenner det selv. Vi elsker dem, vi forguder dem, og vi rett og slett opponerer mot dem og trosser dem også, ikke sant? Jeg trosset faren min. Jeg hadde en kjempekamp, og jeg glad for at jeg gjorde det. Det var viktig at jeg ble dannet som selvstendig menneske. Jeg var nødt til å fighte ham på et eller annet tidspunkt. Og det noe man skal være glad for, rett og slett, altså. Jeg tror alle bra sønner på et eller annet vis har fighta mot fedrene sine, og jeg tenker hele verdenslitteraturen og spennende filmer, det avhengig av at sønnene gjorde opprør og trosset mot fedrene sine. Robinson Crusoe, hva hadde han blitt hvis han hadde hørt på far sin? Og ikke bare fedrene, altså, men døtteren også for den saks skyld. Altså, hva hadde Pippi Langstrømpe vært hvis faren hennes hadde holdt seg hjemme og kjørt tur med henne til Gardermoen hver søndag? Da hadde hun blitt Trine Skei Grande med musefletter, ikke noe mer enn det. Så vårt problem i denne siste fasen av vårt naturlige liv, det var det absurde at vi faktisk var nesten for nærme hverandre. Det hadde jeg ikke hørt om. Jeg har alltid hørt at det avstanden som forferdelig, at det avstanden som det tragiske. Det avstanden som ødelegger fars- og sønnforholdet. Dette sier jo disse skrekkøglene fra psykiatriens mørkeloft, altså Raundalen og Willy Tore Mørk og disse en gang i måneden i Dagbladet, at fedrene skal sitte opp på sønnene sine. Jeg tror ikke det. Jeg tror det må være luft i luka mellom foreldre og barn, ellers så overlever man ikke. Så nærheten var problemet, altså. Og det klart i de siste friske årene av min fars liv, hvor jeg også på en måte gikk litt i hans fotspor, det blir ikke lettere da. Det blir ikke lettere for en sønn som skal jobbe i rørleggerbedriften til far sin, eller på fiskebåten til far sin. Fedrene orangutanger som sitter der og klamrer seg til makta, til de dæver. Det sannheten, det vet dere. Og faren min var fantastisk, og jeg elsket ham, men det var vanskelig å stå i den skyggen der, altså. Så jeg skjønte på et tidlig tidspunkt i livet at jeg hadde egentlig et valg, og det var enten å gå inn i Frelsesarmeen, eller prøve å ta rotta på han, rett og slett. Og jeg prøvde det siste. Jeg overdriver ikke, altså. Det var bare en liten hake ved det hele, og det var at han ble syk. Pang. Og jeg må bare si, helt ærlig, dette ikke så lenge siden, jeg trodde ikke at Alzheimer, jeg trodde ikke det kunne ramme noen i vår familie. Jeg trodde det var noe man leser om i VG. Jeg kunne ikke fatte det at han, den friske mannen, at dette var mulig. Både jeg og brødrene mine var paffe. Jeg trodde det var en dårlig spøk, rett og slett. Altså. Og familien hans bakover i generasjonen også var sunne, livsfriske mennesker, bra gener. Jeg har sett bilder av dem oppe på Vesterålen der. De pløyde uten hest, de stupte som 100-åringer, ikke sant? De var sunne og livsfriske. Farmoren min var så sterk at hun under en fotballkamp i 1953 mellom Melbo Sanitetsforenings damelag og Sortland Sanitetsforening så skjøt hun et skudd som var så knallhardt at tverliggeren brakk. Faren min var flau i 20 år, ikke sant? Men alle var den sorten, og faren min han hadde liksom mest av alt. Han padlet til kajak, han elsket livet, han spiste en kilo fiskemel i uka, ikke sant? Det så sunt. Luktet jo fiskemel av mannen. Han drakk de rette typene rødvinner med reservatrol og polyfenoler, ikke sant? Han jublet over å leve. Da han var 70 år så han ut som en 40-åring, og han jobbet som en 30-åring. Han tenkte Gud bedre meg som en 20-åring også av og til, men det har ikke noe med saken å gjøre. Poenget er at han kunne ikke bli syk, og så ble han syk, og det selv for meg, et opplyst moderne menneske, så var det et sjokk, altså. Det må jeg bare si. I det øyeblikket så forsvinner jo alt annet temporært vekk. All kiv, all konkurranse, all motsetning i hele historien må bli borte, og så står du igjen med denne hardcore-diagnosen altså, som fyller hele horisonten, og så begynner man da som sønn da, å analysere hans bevegelse bakover i tid for å se, kan det virkelig stemme? Er det virkelig mulig? Og så husker man plutselig at ja, for 3 år siden så måtte han gå av scenen under Peer Gynt-spelet på Golå foran 600 publikummere, fordi han ikke husker teksten, og greide ikke å gå på igjen. Ja, for 2 år siden han skjelte ut programlederne under direktesending på NRK TV, så fullstendig at det ble liksom helt stille foran hele det norske folk. Ja, han husket ikke helt hva han gjorde i går. Ja, han kjørte bil som en president, midt i veien, tok sikte på den gule midtstripa nedover bygde allé og dundret av gårde som det var en rullebane, ikke sant? Han hadde vært syk, jeg hadde ikke sett det, jeg hadde fornektet det.
Og det klart at når jeg snakker om denne komplekse relasjonen, som jeg prøvde å si noen ord om først, den blir jo ikke bedre at du plutselig havner i denne skrekksituasjonen her, som den opplevdes som i de første øyeblikkene. Men det jeg også skal si, og det som mitt lille budskap her, enda jeg en mann som ikke liker budskap, vårt forhold ble også bedre på grunn av dette. Først så blir man, og dette vet dere som jobber med dette, enten man nå blir syk selv, eller har pårørende som syke, hva skjer? Jo, man går gjennom sånne faser, og de går ganske raskt, og man gjenkjenner dem også først etterpå kanskje. Og jeg har døpt disse fasene, jeg har funnet at det fire faser da, og jeg har døpt disse fasene for alle sykdommers fire F'er, altså F for faen. Og det og de går i rask rekkefølge, det fornektelse, flukt, frykt og forsoning. Og fornektelsen kanskje verst på sett og vis, altså fordi at faren min sa altså, Alzheimer, og hva vet vitenskapen om det, og ikke det som å få astma og allergi, det noe skal vi deva av, og så bestilte han en ny tur til Berlin, liksom. Han fornektet det totalt, og jeg som sønn var jo bare glad for at han fornektet det, slapp vi å snakke om det igjen, ikke sant? Men ganske raskt så melder jo alvoret seg, og da gikk vi inn i fase nummer to, og det var flukten, og vi var jo sammen, og vi måtte jo forholde oss til hverandre, og vi dro på landet og satt om kvelden og hadde lange, dynamiske, interessante, spennende, stimulerende samtaler om absolutt alt, unntatt dette ene, unntatt elefanten i rommet, det vi skulle ha snakket om. Vi snakket ikke om det da heller, altså. Så den dag i dag så vet jeg, som sagt, ikke hva han tenkte om dette, og nå han dev. Og jeg skal ikke ta all skylden selv, for han ville ikke snakke. Og jeg skjønner nå også etterpå, allikevel, dette var jo helt feil, men allikevel så var det en slags fornuft i det. Jeg må si det, jeg forstår det i en tid hvor vi skal bekjenne sykdommen og alle skal snakke om alt. Han ønsket ikke å bli liksom Alzheimer-mannen og stå frem i media og liksom, han ville være frisk. Han sa at jeg skal begynne å snakke om dette nå, kan jeg ikke gjerne legge meg ned og dæve med en gang, det sa han. Han ville ikke, han ville liksom ha hvert sekund ut av livet, jeg skjønner det. Og jeg har skjønt egentlig etterpå at dette en litt mannlig ting også, at mennene på en måte har vanskeligheter, og enda i moderne tid så det slik med oss, altså, vi har på en måte, det å bli syk verre, rammer oss mer. Vi har bare liksom, hva skal vi si, kraften, kølla, det å være støte, det det mannlige, mens kvinner spiller ofte over, og jeg sier det uten humor, altså, over et bredere register. Dere kan føde barn, ikke sant? Dere har ofte vire sosiale nettverk, flere interesser. Mens vi bare har dette ene. Jeg var på Sunnaas, jeg sa det ikke til en sjel, ikke sant? Men når kvinner syke, så ringer ofte en veninne, og så tar de en te, og så ringer en annen veninne, og så ringer alle veninner hverandre, og så det liksom til slutt at alle en sånn stor festlig forsamling, og alle snakker om sykdommen, og det, jo verre dere har det, jo bedre kan det virke som dere har det, ikke sant? Og sånn det ennå. Det interessant, altså. Men i hvert fall, dere, så dette liksom den ene fasen, ikke sant? Og så kommer jo denne fryktfasen, og jeg skal ikke male ut det her, denne smerten over, og så se et elsket menneske forsvinne rett og slett. Men jeg må si en ting når vi nå her, mellom dere veldig bra mennesker, for at jeg møtte jo så mange fantastiske mennesker i helsevesenet i denne perioden. Det må jeg bare si. Men jeg må si en ting. Vi leser i VG. Alzheimer, vi leser i Dagbladet, kreft, wow, grusomt forferdelig. Ja, det forferdelig, men, jeg må si en ting, det også en del av livet. Det akkurat som vi har fått sånn sjokkforhold til det. Det en del av det å bli gammel, det en del av det å være menneske. Det ikke et sjokk eller en skandal, eller det slik det Og det ligger det noe forsonende i, det skal vi ikke glemme. Og hvis vi leser for eksempel norske folkeeventyr eller sånne bygdebeskrivelser fra 1800-tallet som dere kan tenke dere, ikke sant? Hvor helten da alltid, Per Pål eller Espen Askeladd, kommer liksom alltid innom en eller annen, eller flere sånne storgårder nedover. Og inne på kjøkkenet så sitter jo alltid disse eventyrene, en eller annen gamling, ikke sant? På kjøkkenet og laller og sier uforståelige ting. De hadde Alzheimer hele gjengen. Men det var liksom ikke noe problem. De bodde hjemme. Ja, gamlefar hadde slitt et helt liv med for folk og fe, og nå fikk han lov å sitte og røre i kroken. Det var jo ikke så farlig det. Ikke sant? Det var så fantastisk. Det var liksom inkludert i det normale liv. Det skal vi huske på. Har dere lest Syvende far i huset, det eventyret? Altså, jeg leste det etter at faren min var død, og det jo utrolig bra eventyr. Jeg må bare gå hjem og lese det, altså. De der gubbene, de blir jo eldre og eldre, ikke sant? Og til slutt oppe i det røret på veggen, så det jo bare to øyne og en tykktarm som henger omtrent, ikke sant? Men det sier kloke ting, og så står det svart på hvitt, det et menneske som der, det har verdi.
Det strømmer en dyp humanisme ut av disse gamle fortellingene som vi kan lære noe av I dag. Det det veldig, veldig viktig å huske på, altså. Og vi måtte le. Det var humoristiske stunder også, oppi det hele. Faren vår løp jo rundt ned I gatene på Frogner og blåste en nevelur, og de gamle sure frognerkjæringene hang ut og hyttet med neven, og han bukket og hadde sin store entré ute I gaten her om nettene. Han elsket jo alltid gamle damer mens han levde, og nå elsket han dem enda mer. Altså. Han løp jo etter gamle damer på gaten og overøste dem med komplimenter, og Gud, så skjønn det og for en vakker hatt jeg har, og har de nettopp vært I Paris? Ja, for 40 år siden. Å, det ser ut som de var der I går. Å, tusen takk, liksom. Barn, han elsket barn. Og nå bare enda mer. Og jeg har jo lest at Alzheimer, da blir du aggressiv og grusom. Men jeg tror faktisk at man blir mer I det man fylt av, altså. Og faren min var tross alt et elskelig menneske. Han var glad I folk. Og han ble bare enda mer glad I folk. Det en trøst, altså, at vi blir kanskje mer av det vi egentlig For noen av oss I hvert fall. Så det kommer man inn I denne siste fasen, ikke sant? Og det klart at dere vet jo dette. Han begynner å forsvinne fysisk, forferdelig. Hva hadde skjedd med han? 15 kuldegrader, vekk ut om natten, tynn skjorte, sett ut søket til politiet, jeg og broren min kjører rundt I byen. Tanken på hans forvirring, den ikke til å holde ut, ikke sant? Hadde han falt I fjorden og druknet? Hadde han blitt overkjørt på Drammensveien? Hadde han blitt slått ned og ranet, ikke sant? Ille. Til slutt så må jeg innrømme at hva vi gjorde var at vi gikk på altså Spy Shop, spionbutikken oppe på Storo der, og enda det var strengt forbudt, så kjøpte vi en liten GPS-sender som vi lenket fast til han, så han ikke fikk den av seg. Det jo ikke lov. Jeg tør nesten ikke si det her med visse personer til stede, men I hvert fall var det slik. Og da, når han forsvant da, det vi gjorde var at vi bare åpnet Mac'en, ikke sant? Og da kom det over kart over Oslo, og der, som en liten sånn blå prikk bortover Hakshausen skal, sånn plopp, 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 plopp. Så vi faren vår I full fart. Inn I bilen, kjøre av gårde. Plukket han opp kvartalet nedenfor I Kolbjørnsens gate, akkurat I det han var ferdig med å avslutte Jesus bleibit meine Freunde på nevelur foran en buss med sjokkskade japanere, ikke sant? Vi måtte le også. Det var også morsomt på en brutal og absurd måte. Men hva tenkte han selv innerst inne? Det visste jeg ikke. Og det det som så forferdelig med Alzheimer, at først det vanskelig å snakke om det, og så det for sent. Men slik livet også, altså. Så da går teppet opp for siste vendepunktet, og da kommer vi endelig til poenget pårørende situasjonen, ikke sant, som det siste vendepunktet. Og igjen så opplever vi I livet det absurde av ting vi har hørt om og lest om. Vi skjønner ingenting av det før vi opplever det selv på kroppen. Og jeg har jo hørt om dette. Plutselig var det faren min som var den svake og jeg den sterke. Plutselig var det han som var den lille og jeg den store. Plutselig var det han som var omsorgstrengende og jeg omsorgsgiver. Det var en overraskende vending, enda den var helt kjent. Men det som skjedde I den situasjonen, det var overraskende på en dypere måte. Fordi etter hvert så kunne han ikke snakke. Han satt på hjemmet der, og vi måtte jo være der. Jeg var der, alle I min familie var der, bare så det sagt. Og vi kunne ikke, vi hadde jo ikke noe språk til slutt, og jeg måtte skru av mitt tempo, og jeg var nødt til å forholde meg til han på en annen måte. Jeg ikke en mann som tar på andre menn, men nå var det eneste som var å holde han I hånden og klappe han på kinnet, og gi han en klem, og han var der. Og vi fikk på en måte snakket sammen uten språk. Det var en dypere forståelse mellom oss. Vi hadde timer og dager og uker sammen tross alt. Og det var en verdi I dette. Han var til stede. Han forsvant aldri helt. Det ikke sant med Alzheimer at du blir en grønnsak og du kan ta deg en pille. Han var der. Han fornemmet det. Det var et meningsbærende samvær i disse siste fasene. Det var det som rett og slett var det utrolige opplevelsen. Selv etter at vi fikk tilbud om å ta liv av mannen fra sykehuset han var innlagt på med et slags lungeemfysem eller hva det heter, så var han der. Selv etter det satt han I måneder og år på sykehjemmet hvor han bodde og spiste makrell I tomat og lo mange ganger. Og jeg fikk et tilbud om å avslutte livet hans. Igjen et sjokk. Skal jeg avslutte livet til faren min? Hvem jeg som kunne si at ikke det var en livskvalitet igjen der? Det var en sterk opplevelse, og det var en negativ opplevelse, jeg må bare si det. Og den kom helt uforvarende på meg som et tross alt et ressurssterkt menneske. Jeg vil ikke ha det spørsmålet. Jeg vil ikke ta liv av faren min, det har jeg lyst til å si til dere. Men han kom på sykehjemmet, det var fantastisk hjelp.
på sykehjemmet. Og vi gjør igjen disse utrolige erfaringene helt til sist. Som jeg heller ikke har tenkt om, jo, hvem som kommer når du på et sykehjem? I en tid som sier at jobben den nye familien som du stod i VG for noen måneder siden, eller karrieren alt. Det jo barna dine som kommer. Det jo derfor man har fått barn opp gjennom århundrene og åretusene. Det barna som skal komme. De nye pårørende, for å si det sånn. Jeg har ikke tenkt over det, jeg. Og faren min hadde jo tre sønner. Og det var flaks for vi kom alle tre. Og jeg har alltid hørt at grunnen til at jeg her nå, det var rett og slett at det var så dårlig prevasjonsteknologi i Rogaland da han holdt på som verst, at det var noe som revnet. Og det grunnen til at jeg her. Og at dere nå sitter her og hører på meg. Det kan komme mye bra ut av dårlig prevensjon, det skal vi huske på. Han hadde tre koner, ikke sant? Og de meldte seg på alle tre. Og apropos våre nye landsmenn, og det kan vi lære våre nye landsmenn, altså at haremme, det grovt undervurdert i norsk kulturtradisjon. Fordi enhver syk mann trenger tre koner, og enhver syk kone trenger tre menn, for det masse å gjøre. Det masse å følge opp. Det ufattelige mengder med ting som må gjøres. Og alle hans koner var og var der, men kone nummer to, som var 20 år yngre enn han, og som han skilte seg fra da, for å bli sammen med kone nummer tre, hun brukte altså 8 år på heltid. Og vi hadde ikke greid oss uten, altså, selv om han var på et bra, hyggelig sted, som jeg bare kan si gode ting om tross alt. Det hadde ikke gått uten det menneskets innsats. Og så dør han. Og så går det bare noen måneder, og så dør hun. Det sånn som vi bare leser om i ukebladene. Men det livet, rett og slett, altså. Så, jeg skal runde her, dere. Det som skjer helt i de siste sekundene, siste nøgnene, siste ukene, jo at når språket vekk, og faren min sitter her til slutt som en plante, det umulig å få kontakt med han. Vi gjør alt. Han sitter helt kataton, ikke sant? Så setter vi på musikk i høytaleren bak. Bach. Og så plutselig så kunner. Så kvikner han til. Og så kommer det lys i øynene hans, og så smiler han, så han til stede i noen glødende øyeblikk. Og det øyeblikket, det stort, altså. Og det gjør at i den situasjonen, så spør du deg selv, hva egentlig et menneske? Og da kan jeg bare svare med en gang, at et menneske, det noe mer enn en kjøttkake. Det noe mer enn blod og hud og rør og tarmer. Det noe mer enn summen av bestanddelene. Mennesket har noe stort ved seg. Og alt som har for eksempel med kunst eller humor eller kjærlighet, er knyttet til dette store ved mennesket. I gamle dager kalte man det sjel. Man kan kalle det hva man vil, altså. Men mennesket sprenger sine egne definisjoner og sine egne rammer. Og det gjør jo at hver gang et menneske dør, så det noe umistelig som går tapt. Det fornemmer vi jo alle. Det noe stort. Det et univers som blir borte hver gang. Og den kontakten til det faktumet, det var det som åpenbarte seg de siste ukene på sykehjemmet. Og det gjør at jeg kan si til dere, for dere skal alle oppleve dette på den ene siden av streken, eller den andre siden av streken. Dere og vi alle kan gå dette i møte, kanskje med litt større fortrøstning. Med litt større, hva skal vi si, lettelse på sett og vis, altså. Fordi at det sånn det og det grusomt, det forferdelig, men det har også noe vakkert over seg. Det har også noe forsonen over seg. Og så kommer det øyeblikket til sist, hvor du står over den graven, og så tenker du at nå alt slutt, men det ikke sant. For mange måneder etterpå, ja, år etter at du har mistet dine foreldre, så kommer da på en måte et slags bevis på denne tesen om at evig liv sant, ikke sant? For at plutselig så skjønner du at alle minnene om det som var, alle de litt hjelpesløse kjærlighetstegnene mellom meg og far min, som jo tross alt vi begge visste var et tegn på at vi elsket hverandre, det fortsetter å leve i deg. Det forsvinner ikke. Det blir bare sterkere. Sånn tror jeg det for de fleste av oss. Det verdifulle blir. Inntil vi selv en dag skal vippes over kanten, og noen skal fortelle en fortelling om oss, og den skal vi kanskje være veldig glad for, at vi slipper å høre. Jeg skrev en bok, det var det jeg kunne gjøre. Hva ville faren min sagt når han hadde lest denne boken? Han ville sagt at han ville blitt rasende og klasket den i bordet og bannet høyt. Og så ville han ledd, og så ville han tillit meg på slutten og klistret en post-it-lapp i pannen min og sagt, I love you. Det jeg helt sikker på. Hyggelig å være her. Jeg har lyst til å takke egentlig dere som jobber med dette på ulike plan. Uten dere så hadde rett og slett i hvert fall ikke Norge eksistert, og ikke verden, og heller ikke menneskeheten eller sivilisasjonen.